eventyrboka. Historie nummer to. Spøkelse i skogen. Det var en nydelig dag i skogen, og fiskeren satt ved innsjøen og fisket. Med ett ble det liksom litt mørkere og kaldere der han satt. Og han trakk jakka tettere rundt seg, og han grøsset. Hvorfor ble det kaldt? Sola skinner jo. Det var da han hørte det. Ule. I den mørke skogen like bak ham var det noen eller noe som ulte. Hva er det som skjer? Hjelp! Ropte fiskeren og snudde seg, og da så han det. Et stort, lysende, forferdelig spøkelse. Skreik fiskeren. Jeg vil spise meg til frokost! Og så løp han av sted så fort at både fiskestangen og hatten ble liggende igjen. En hest som kom gående på stien gjennom skogen. Hun mistet blomsten sin ut av munnen, og i det hun reiste hodet opp, så hørte hesten en lyd. Hun snudde seg, og der sto det. Et grusomt og forferdelig spøkelse. Nei, ikke spis meg! Ropte hesten og løp tilbake så fort den bare klarte. Den stakkars neste som skulle gjennom skogen var en dame med babyen og hunden sin. Hun hadde hørt rykter om et spøkelse her, men hun måtte gå denne veien gjennom skogen for å komme til bestemoren sin. Hun var veldig redd, og det hadde hun grunn til, for plutselig kjente hun at det ble kaldt som på vinteren rundt seg. Hun kjente at huden nuppet seg og at hårene på armen reiste seg. Og der sto det. Spøkelse. Det ulte og kom mot henne. Noen! Ring til detektivagentene med en gang! Og det var det sannelig på tide at noen gjorde. På kontoret sitt i byen satt detektivagentene og ventet på oppdrag. De kjedet seg noe helt sinnssykt. Den ene agenten hadde løst hele kryssordbladet, den andre spilte Candy Crush-mobilen sin, og den tredje hadde sovnet. Så ringte det. Brr, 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 brr. Agent nummer 1 fortet seg å ta telefonen. Dette er agent nummer 1 i spøkelsesdetektivagentbyrået. Hva kan jeg hjelpe deg med? Han noterte og nikket. Ja, men det kan vi. Vi er på saken. Agent 2 kviknet til og spurte. Hva var det, ja? Fikk vi noe oppdrag? Og agent nummer 1 kunne svare, ja da, vi fikk. Vi skal til skogen og fange et spøkelse. Alle kviknet til, pakket kofferten og tok på seg superbriller. Og etterpå kjørte de den fantastiske James-mobilen sin hele veien til skogen. Agentene kom snikende inn i skogen, lett på tå og så seg rundt. Og de la en felle. En skulle ut i skogen og skrike, «Hjelp, jeg har gått meg helt vill, stakkars, stakkars meg!» Og så straks spøkelset skulle komme, så skulle de to andre agentene fange det i den fantastiske spøkelseskofferten, som spøkelser aldri klarte å komme seg ut av. Og det gjorde de. Stakkars agent nummer 3 var den som måtte ut og stå og rope og være levende åte. «Hjelp, hjelp! Jeg har gått meg vill! Stakkars, stakkars meg!» Spøkelse gikk rett på limpinnen. Spøkelse kom susende og ville skremme stakkaren. Men da hoppet superdetektivagent nummer både 1 og 2 fram med den magiske kofferten. De klappet han igjennom så lakene ble fanget inni kofferten. Stakkars spøkelse, og ble pakket sammen og låst. Da jobben var gjort, kom alle menneskene som hadde blitt plaget av spøkelse ut og takket agentene og var glade for at de endelig kunne være i skogen i fred. Fiskeren gikk tilbake til dammen sin, og der lå både fiskestang og hatt, og satt seg der for å kose seg og fiske videre. Dama med ungene og hunden fikk endelig gått til bestemoren sin, hesten fikk resta og spist blomster,
Og har ikke den fiskeren fått napp på kroken enda? Ja, så sitter han vel der enda. Snipp, snapp, snute. Så var spøkelseshistorien vår. Eventyrboka, historie nummer 3, prinsen med det blomstrende hjertet. Det var en gang en nydelig og snill og hyggelig prins som alle likte veldig godt. Han het prins Per den Pene, og til og med kongen syntes at Per var bare den beste prinsen i hele verden. Broren hans, prins Roger, som alle kalte Roger med rumpa, han var fryktelig sjalu. Han ville at alle skulle like han i stedet, men han var slett ikke noe flink til å hverken være snill, eller pen, eller hyggelig, eller morsom, eller vennlig, eller høflig. Så det gikk rett og slett ikke så veldig bra. En dag gikk Roger til en fæl heks som bodde inne i skogen. Han ba om noe som kunne få vekk pene Per, så han kunne være kongens favoritt i stedet. Og dessuten så ville han sikkert få kjæreste skikkelig fort hvis ikke Per sto sånn i veien. Heksa ba han finne den største fluesoppen i skogen. Den skulle han ta med en liten bit av og putte i maten til Per. Når pene Per spiste den, så ville han bli kvalt og dø. Roger fortet seg ut i skogen for å finne denne soppen. Men den gode fe hadde hørt hva heksa sa, og hun syntes dette var helt grusomt. Hun, som alle andre, likte jo Per. Hun fortet seg til den store fluesoppen. Den gode fe snakket høyt til seg selv. Jeg må forte meg. Det er så liten tid. Hva skal jeg gjøre? Jo, jeg fortryller den så den ikke kan drepe. Store, fine fluesopp, du som kan gi livet stopp. Hør min bønn og vær nå grei, og gjør som jeg forteller deg. Den som spiser dine frø skal endre form og ikke dø. Han blir en blomst, men han kan bli fri, hvis en holder den og klarer å si, jeg elsker deg. Roger kom plutselig, og feen måtte gjemme seg. Han skar en bit av soppen, og så snakket han høyt til seg selv om hvordan han skulle klare å lure Per til å spise denne soppen, og så dro han tilbake til slottet. Per satt på prinsestolen og dinglet med beina og var søt og hyggelig. Så kom Roger med en digg vegetarburger. Nam, nam, nam. Åh, tusen takk, Roger, jeg er så glad i deg, sa Per. Han spiste, så hostet han. Så ramlet han ned fra tronen, og så besvimte han. Roger så seg rundt, snek seg rundt og kikket, hadde noen sett det, og så smilte han. Jeg gjemmer han i skogen. Og så føyk han til skogs med Per i en sekk. En blomst grodde opp der Roger gjemte Per. Det gikk dager og uker, det gikk måneder og år. Hele kongeriket sørget over at den snille og pene prins Per var blitt borte. Og så begynte folk å glemme. De leste avisen som før, pusset tennene, sov, lekte, de spiste som før. Mens blomsten sto der i skogen så trist og lengtende. Men hvem kunne vel vite at denne blomsten var en prins? Hun kunne vite i det hele tatt at Per var blitt til en blomst. Det hadde nok ikke du eller jeg skjønt heller hvis vi hadde gått forbi. Men en dag, en helt spesiell dag, så kom en jente gående på stien i skogen. Hun het Guro, hun var gartner og jobbet i kongens hage, men denne dagen som var en søndag så hadde hun fri, og hun gikk på tur og håpet å kanskje se en plante hun ikke hadde sett før. Da hun kom til blomsten, så stoppet hun og kikket lenge. Så gikk hun litt videre, stoppet og gikk tilbake.
Det er noe rart med den blomsten, sa hun høyt til seg selv. Det er liksom som den smiler til meg. Det føles som den sier, plukk meg. Jeg har aldri sett en sånn blomst før. Hun plukket forsiktig opp blomsten og tok den med hjem. Der satt hun i en vase foran vinduet, og hun så på den hele kvelden, og om natten drømte hun om den. Neste morgen så hun på den igjen. Hun ble liksom ikke mett av å se på den. Du må være verdens peneste blomst. Jeg drømmer om deg om natten, og klarer ikke slutte å se på deg på dagen. Jeg tror jeg elsker deg. Da skjedde det noe rart. Blomsten forvandlet seg til en ung mann. Han bukket foran henne og sa, takk for at du reddet meg. Jeg er en forhekset prins, og mitt navn er prins Per. Gartneguru og prins Per ble kjærester, og sammen så trente de faktisk opp Roger med rumpa til å bli en hyggeligere og snillere og nesten litt fin prins. Og tro det eller ei, men en gang så møtte han prinsesse Pia med puppene, men det er en annen historie. Prins Per og Gartneguru styrte landet i mange år til det ble gammel og grå, og det hadde aldri vært så vakkert i det landet noen gang. Og snipp, snapp, snute, så var eventyr om prinsen med det blomstrende hjertet.